Kåre Ingebrigtsen, gratulerer med arrangement. Jo, tusen takk. Hvordan er følelsesmennesket Kåre Ingebrigtsen i dag? Nei, det, jeg synes vi er glad for at vi er videre. Vi er glad for at vi er, ja, den siste timen, synes jeg, i dag, så er vi ordentlig gode. Først, vi får oss et sjokk og klarer ikke å komme oss, for da går det, et kvarter, 20 minutter i første gang, og så kommer vi til hektene, og så styrer vi resten, og så er det jo egentlig smått utrolig at vi ikke skårer flere mål i andre gangen. Så jeg synes det er en ordentlig følelse etter kampen, og at vi kommer oss videre er viktig, og det synes jeg også var veldig fortjent. Hvordan er spenningen din under straffekonken? Nei, når straffekonken er, så er det egentlig, klart jeg, altså, det er jo løgn å si at jeg er helt rolig, men da er det liksom opp til hver enkelt å gjøre det de skal og sånne ting, så da har vi ikke så voldsomt stor påvirkning, men i dag så var guttene kjempefokusert og tok ordentlig bra straffer, så det var, men det er jo klart det er mareritt å stå der, de skal holde på så lenge som vi gjør. Blir det noe mindre grå håret da? Nei, det er noe igjen, og så tror jeg noen må se ifra. Hvordan vurdering gjorde du før kampen, med tanke på keeperplassen, Aril eller andre? Nei, det har vært litt sånn, Aril har fortjent å ha stått, og har stått i cupen også. Så har, ja, og passet det bra med André med litt sånn små skavanker, som gjorde det at det var veldig ordentlig å putte Aril i det. Så vi er kjempehappy at til slutt ble Aril som ble helten. Ja, han hadde jo en både opptur og nedtur i løpet av kampen i dag. Ja da, han er jo, jeg vet ikke, på begge skuddene, og det blir ja, rettur på som de skårer på. Så jeg synes det er kjempeordelig for Aril å få den, å ta den siste straffen. For det er litt sånn, litt urettferdig for han også, at vi bruker ham bare i cupkampene. Det er klart det er vanskelig å bare omstille til match når det er så sjeldent. Ja, han sier jo så at han er veldig kamprusen. Ja, klart han blir det. Så det må jo, det er jo mitt ansvar. Og så å være kamprusen på det her nivået, så blir det litt ugent. Så vi får spenne litt mer. Nå er det pause, og det er vel godt for Rosenborg. Hvordan står det for tiden? Ja, vi så det. Vi måtte ut med både Konradsen og Tromsen i dag med noen greier på baksida av låret. Så nå trenger vi den pausen her, og vi trenger å få litt ro og få trent og i rolige former. Både få energi og ikke minst få folk på bena igjen. Ja. Men hvor viktig er cupen for Rosenborg? Cupen er viktig, det er definitivt. Vi har, nå har vi jo spilt noen cupfinaler i siste, og så var vi ikke der i fjor, og det er klart vi har lyst til å være det. Så det, men alle har vel lyst til å spille cupfinaler, så det er... Takk. Lykke til. Så det blir tøft, men nå er vi i kvartfinalen, og da er vi med der, og da får vi se hvor vi... Takk for kampen. Hva er ekstra viktig for Rosenborg å vinne i dag etter sommeren tapt mot Brann sist? Nei, men ja, det kan jo si, altså, men det er ekstra viktig, og altså, vi har lyst til å vinne hver kamp, og så synes jeg det var det som var, det er bare det å vinne fotballkampen, men i dag så synes jeg måten vi gjør det på i siste halvdelen av første gangen, og ikke minst hele andre gangen, så er vi meget, meget bra og skaper masse målsjanser, og burde ha, ja, skåret flere mål, og det, da er vi der vi skal være, da handler det om egentlig å, når vi skaper så mye målsjanser, så handler det om egentlig å bli enda mer presist foran mål. Har det noe at man ikke klarer å score flere mål? Har det noe med at det er mange spillere som spiller på uordnede posisjoner, som en back, som wing for eksempel? Ja, så klart det gjør noe med relasjonene og nødt til å flytte spillere rundt. Det er ikke noe tvil om det. Og så synes jeg guttene løste det fantastisk i dag, så jeg kan ikke si noe på det, men det er ikke noe tvil om at det er enklere når vi er hele gjengen og har et lag som har spilt sammen og kjenner hverandre bedre enn det laget som vi, spesielt det laget vi avslutter med, og det tror jeg aldri har spilt sammen før. Tusen takk for et langt intervju, og ha en god kveld. Lige med deg.